Hallo, folkens. Det er tirsdag, men jeg går en tur. Men jeg er litt for sliten til å Jeg er ikke helt i form til det nå. Så jeg skal bare fortelle litt om meg selv. Jeg skal ha litt på spørsmål også. Ja. Jeg heter Abolle. Jeg tenkte at det var ganske åpenbart, men det er ikke alle som har skjønt det. Mange av dere har lurt på hvor jeg bor, men jeg bor da litt hos mamma og litt hos pappa. De bor ikke sammen. Sånn er det. Litt trist. Men det går bra. Men jeg trøster meg litt i en kommentar eller sånn hvis dere vil jeg. Før for det. Støtte Bolle litt. Og så... Mange av dere har spurt hvor gammel jeg er, men nei, jeg vil ikke si det, så jeg blir skuffa. Jeg kan si at jeg er 19 bolleår, og det tilsvarer ikke 19 menneskeår da. Men jeg er 19 bolleår, så får du finne ut litt selv, gjøre litt research. Jeg har noen familie også da. Jeg har en lille søster og en store søster. Dere har jo møtt Lillebolla. Det er mange av dere som har lurt på om jeg kan lage videoer med min vanlige stemme, og det er den her. Så jeg håper dere ikke blir skuffet over det. Og så får vi se da. Dette er faktisk veldig viktig det som kommer nå. Dere må kommentere hva dere syns. Enten, i alle fall hvis dere ikke kommenterer da. Så kommer jeg til å fortsette å snakke sånn her i videoen, ja. Det er helt sant. Jeg kommer til å snakke sånn. Men hvis dere heller liker, heller vil at jeg skal lage noen videoer med den stemmen her, altså, så skal jeg gjøre det. Det lover jeg. Bare si fra i kommentarfeltet, så skal jeg gjøre det. Ja. Så det var dagens tirsdag. Jeg er dessverre ikke helt i form. Har ganske vondt i hodet og sånn da. Så det var alt for i dag, folkens. Ny tirsdag kommer da om en uke, selvfølgelig. Så vi har bare skrytt litt av at i morgen så får jeg fri. For jeg skal til sykehuset. Og alle andre i klassen skal på sånn skidag-ting. Mens jeg kan sove lenge, og så skal jeg på en liten test på sykehus, og så kan jeg bare være hjemme. Ok, folkens. Dette var Bolla. Det er Bolle, som heter. Og så får vi ses en annen gang. Nei, vil dere ikke at jeg skal slutte med videoen? Men jeg vil slutte med videoen nå. Jeg vet liksom ikke helt hva jeg mer skal snakke om. Her kan du si det en gang til. Vil du at jeg skal snakke om hvorfor jeg går akkurat her? Nei, det vil jeg ikke. Spør meg om noe annet. Ja, så tror jeg svarer på det, eller? Er du helt sånn der idiot, eller? Ja. Men altså, dette er min vanlige stemme, og så håper jeg dere blir fornøyd med det. Og så ses vi en annen gang. Kommer nok noen Clash of Clans-videoer, og kanskje en eventyr-episode en gang nå snart. Så, see you all in the next episode. This was Bully Goo. And ha det bra.